Ok, da skal vi til de nominerte. Og de nominerte i årets mest solgte animasjonsfilm er Wall-E, Walt Disney Studios Home Entertainment. Kung Fu Panda, Paramount Home Entertainment Norway. Rotatoo, Walt Disney Studios Home Entertainment. Og vinneren i kategori årets mest solgte animasjonsfilm er Kung Fu Panda, Paramount Home Entertainment, hooray! Ja, vær så god, du skal få noen mikrofon. Takk, takk. Jeg tror det var gøy. Jeg tror jeg sto, ikke her, men på samme scene i fjor, og sa vi ses neste år med Kung Fu Panda. Og vi må takke kundene for å ta inn filmen og satse så stort på den. Vi må takke teamet vårt, og de samme agentene som Frode takket. Så, og kanskje også takke DreamWorks for å lage en fantastisk film. Tusen takk. Vi skal over i priskategori 5. Og det er da kategori som heter for årets leiefilm. Og de nominerte er I Am Legend, Warner Bros. Entertainment Norge. National Treasure 2, Walt Disney Studios Home Entertainment. Og siste nominerte er No Country for Old Men, Paramount Home Entertainment Norway. Og vinneren for årets leiefilm Videofestivalen 2009 er No Country for Old Men, Paramount Home Entertainment. Ja, da var det oss igjen. Hva har du å si til ditt forsvar denne gangen? Nei, denne hadde jeg ikke holdt sett, men det er moro med leiefilm også. Og det er moro å vinne leiefilm. Nei, men det spørsmålet jeg vil ha svaret på hvis du kan gi det. Hva er vektingen mellom leie og kjøp? Altså, en sånn film, er det går an å si noe? Har dere tal på hvor mange som har leien og hvor mange har kjøpt den? Nei, vi har ikke tal på hvor mange som har leien. Vi har tal på hvor mange leiekopier vi har solgt, og hvor mye han har leiet ut, men ikke hvor mange som har leien. Men det er moro med leie, og for de som har fått en sånn buttons her, så får vi gjenta det vi sa i fjor. Vi ses neste år. Watchmen, årets leiefilm neste år. Ja, da husk på en annen oppgjørelse. Gratulerer. Vi skal rett på pris nummer 10, som heter da for årets distributør. Her er det da ingen nominerte, og jeg er jo litt overrasket over at ikke han kinomaskinisten som la ut Max Manus 2 uker etter premieren er nominert. Men det er enda ikke. For han var jo helt fantastisk på distribusjon, det er vi enige om. Vi skal se litt om prisen årets distributør. Årets distributør kåres på bakgrunn av poenggiving gjort av forhandlere på følgende punkter. Punkt nummer 1, produkt. God teknisk stand på film, informativt og pent, vakkert cover. Punkt nummer 2, leveringsrutiner, ryddige faktura- og kreditrutiner, god reklamasjonsoppfølging. Punkt nummer 3, selger.
saklig og kompetent informasjon om filmene, god oppfølging i butikken, og kriterium 4, markedsføring, bra annonsering og butikkmateriell. Årets distributør 2009 er... Paramount Home Entertainment Norway. Vil du snakke igjen? Vær så god. Ja, det er så moro. Det er fryktelig moro. Det er jo ikke mange da. Vi må dele et par av disse gutta med Universal, så... Det er veldig hyggelig at vi kan være med denne konferansen før vi mangler. Vi har manglet et par i dag. Men to til, og så er vi hele konferansen. Takk til alle som har stemt. Det er en ting å si. Jeg har lyst til å si en ting. Her blir det liv! Her blir det liv! Ok, vi gir en skikkelig applaus for Paramount, før at dere forlater studiet. Vi står her med Jon Einar Siversen fra Paramount. Han har vunnet tre priser i kveld hans selskap. Årets leiefilm, No Country for Old Men. Årets mest solgte animasjonsfilm, Kung Fu Panda, og ikke minst den gjeveste prisen av alle, årets distributør, og det ble altså ikke Universal, som tross storsuksess med Mamma Mia. Det ble du og ditt selskap, nybakt sjef av Paramount. Hvordan oppleves det? Nei, det var veldig moro. Ja, fantastisk. Hva gjør at dere har vunnet, tror du? Hvorfor forhandler han stemt dere her? Nei, det er jo kombinasjon av mange ting. Mange bra produkter som har fungert godt siste året. Både da, som prisene sier, både på leiefilm og kjøpfilm. Så det trekker jo opp, og så har vi fått det til å fungere med både logistikk og produkter og... Ja, for det er en totalvurdering som forhandlerne gjør. De gir den prisen, de er ikke bare opptatt av den kanskje titlen som er størst, eller de største titlene nødvendigvis. Det er andre aspekter også, i det daglige... Ja, det er karakterer på forskjellige punkter da. Alt fra, som du sier, produkt som er kanskje det viktigste, men også fra rutiner og systemer og fakturering. Du nevnte Kung Fu Panda på talen i fjor, og nå nevner du Watchmen, og du har også fine bøtten der. Alle på festivalen har fått en sånn Watchmen-bøtten, så den har vi stor tro på for året som kommer på deg. Mm. Det er mye snakk om nedgangstida, og tallene har også vært litt nedadgående på innkjøpene fra distributørene. Hva tror du om markedet i 2009? Altså, det er nedgangstider som du sier på innkjøp, men det har ikke vært vist nedgang på salget enda. Så vi tror vi har vært i en periode hvor folk rydder opp på lager og folk får orden på tingene sine. Det vil si at det er nedgang på mindre titler, nedgang på katalogsalg. De store titlene fungerer fortsatt. Hvor viktig blir Blu-ray oppi denne? Blu-ray blir på en måte botemiddel, det som gjør at vi hindrer nedgangen. Gjør litt mindre vondt? Det er litt mindre vondt, eller får noe til å gjøre det godt igjen da. Men nå er partiet, nå skal vi feste. Ja. Kos deg, Karin. Takk.